never the same again. Now I know I won't be the same again. From the moment I met Jesus, new life for me began, and I won't be the same again. I remember how he waited, how he called me by night. Yet I chose to wander my own way, and nothing worked out right. Till the day I finally surrendered, Jesus healed my life. I won't be the same, no, never the same again. Never the same again. Now I know I won't be the same again. From the moment I met Jesus, new life for me began, and I won't be the same again. He may take me through the valley, even though I am his child, and the road he shows me may be rough and rugged for a while. Yet he takes my hand and speaks the words that lightens up the way. I won't be the same, no, never the same again. Never the same again. Now I know I won't be the same. I met Jesus, new life for me began, and I won't be the same again. Never the same again. Now I know I won't be the same again. From the moment I met Jesus, new life for me began, and I won't be the same again. Never the same again. Genom sykdom, sorg og smerte, han har lovet være hos meg, til han tar meg hjem til seg. Du, tusen hjertelig takk. Nå kommer jeg å bryte inn egentlig sangen her, men kan jeg få høre hvilken menneske jeg har her? Hva heter du? Jeg heter Turid Torstveit. Og du er fra? Jeg kommer i grunnen fra Bykle, men jeg bor på Evje. Ja. Ja, og du er? Jeg heter Signe Judith Kvålu, og jeg bor i Eiken. Ja, og hvorfor sitter dere her og synger og spiller? Og det er at hun der, og han der, mannen min, de var naboer når de var små, og så kjente vi hverandre, og så treffte vi hverandre her. Ja. Og så spurte hun om ikke jeg kunne ta med bare gitaren og synge, og vi to har aldri sunget i hov før. Nei. Så det er bare for å kose dere, vi sitter her og spiller. Ja, det hørtes veldig bra ut. Men hva er det vi synger og spiller da? Ja, vi synger jo, dette er Åge Samuelsen sin, men heller sier vi mange andre sanger også. Ja.
Det er om Jesus. Det er om Jesus. Det er akkurat det. Hva er navnet ditt? Toril Verdal. Ja. Jeg er født i Eiken og bor i Konsmo. Så du synes dette her er greit, å komme sammen? Ja, jeg synes det. Veldig fint. Hvordan er stemningen ellers her på Hoveleien nå denne uka? Jeg synes det er koselig. Veldig koselig. Også litt godt med bare to møter, sånn som Bjørn sa i dag. Mm. Fordi at når vi var i Seljord, så var det tre. Og da blir vi veldig trøtte av å sitte på tre møter. Ja. Så jeg synes det er veldig koselig, sånn som det er her. Ha litt sommerferie og nyte livet samtidig. Ja, så kan vi gå sammen hvis vi ser noen venner og sånn. Jeg synes det er veldig greit å kvile middag også. Ja. Jeg er ikke unge lenger. Nei, det er bra. Jeg gleder meg til det når jeg skal begynne å kvile middag. Ja, men det er bra. Tusen takk så lenge. Vi må bare ha navnet på herremannen her også. Det er Sigurd Kvåle. Og du også sitter her og koser deg. Det gjør jeg ikke. Ja, så bra. Ok, da hører vi mens vi forsvinner her, så får vi litt til. All min synd. Så perfekt i et sånn tallsystem her. Og helt tilbake her så ser vi at på den tredje dag da Abraham så opp, fikk han øye på landet langt borte. Og det som er fantastisk, som Jørn nevnte, at du skal ikke se ned på jekta di, men se på Jesus. Og hvis du løfter ditt åndelige blikk i dag, hvis du løfter ditt åndelige blikk akkurat her og nå på møtet, så får du se Jesus. Og den hellige ånd vil hjelpe deg med å løfte blikket. Det flyter en åpenbaring sånn i dette møtet her inne i formiddag, som gjør at den hellige ånd tar deg som gentle under haka, løfter ansiktet ditt opp sånn at du kan se på Jesus. Og da begynner problemene å vike og bli så små, og de smuldrer bort. Og sykdommene dine, de kommer til å forsvinne, for når du ser på Jesus, så vil du næres av hans kraft, og hans vesen, og hans kjærlighet, og man vil motta av Jesus Kristus, bare ved å se på ham. Et annet profetisk bilde, det var jo at der kom serafslanger, dommen kom til Israels leir, og så fordi at de synda og var gjenstridige, og så kom der serafslanger, giftige slanger inn i leiren og tog liv av mennesker, og det var en forferdelig smerte å bli bitt av de slangene. Og så taler Gud til Moses. Guds ord er alltid løsningen, og Guds ord kom fra Gud til Moses, og så sa han det at lag deg en kobberslange og reis den opp på en påle midt i leiren, for alle som ser opp på den skal bli helbredet. Så alt du trenger i dag, det er å se på Jesus. Så blir du helbredet. Se på Jesus, så blir du frelst. Han har gjort det alt sammen. Og du trenger bare å se på han og flytte ditt fokus ifra de mørke, de triste, de syndige, de elendige, og feste blikket ditt på Jesus Kristus, så går allting automatisk derifra. Halleluja. På den tredje dag da Abraham så, fikk han øye på stedet langt borte. Men for oss er det nært, for han var det langt borte. Da sa Abraham til tjenestekuttene, «Bli dere her med eselet, mens jeg og gutten går dit opp for å tilbe, og så kommer vi tilbake til dere.» Så tok Abraham veden til brennofferet, la den på Isak sin sønn. Selv tok han ilden og kniven i hånden, og så gikk de sammen de to. Da tok Isak til ord og sa til sin far, «Abraham, du far.» Og han sa, «Ja, gutten min.» Han sa, «Se, her er ilden og veden.» Og så kommer det spørsmålet som har runget igjennom hele historien. Men hvor er lammet til brennoffret? Så profetisk som det kan bli. Abraham svarte profetisk. Gud vil selv utse seg lammet til brennoffret, min sønn. Han visste kanskje ikke hva han sa en gang, men det var Guds ånd som talte gjennom Abraham, og så taltes det ut noe profetisk som fikk konsekvenser ligge inn her på møtet i dag, at Gud vil selv utse seg lammet til brennoffere, min sønn. Så gikk de videre sammen, de to. De kom da til stedet Gud hadde sagt ham. Der bygde Abraham alter og la veden til rette, så bandt han Isak sin sønn og la ham på alteret opp på veden. Og Abraham rakte ut hånden og tok kniven for å offre sin sønn. Da ropte Herrens engel til ham fra himmelen og sa, «Abraham, Abraham!» Og han svarte, «Ja, her er jeg!» Da sa han, «Legg ikke hånd på gutten,
Og gjør ham ikke noe, for nå vet jeg at du frykter Gud, siden du ikke har spart din sønn, din eneste, for meg. Og så kommer det igjen. Abraham så da opp, og se, bak ham var det en vær som hang fast etter hornene i et kjær. Abraham gikk da bort og tok væren, og han offret den som brenner for, i stedet for sin sønn. Noen andre måtte dø og redde livet til en annen person. Og Abraham kalte dette stedet Herren ser. Derfor ble det sagt en dag i dag, på Herrens berg skal han la seg se. Og så strides historikerne om hvor henne lå Moriafjellet. Og man tror i dag at Moriafjellet er det samme sted som Golgata-høyden. På Herrens berg skal han la seg se. Og den dag i dag så ser vi hva som skjedde på Golgata-kors. Det er før og etter Kristus. Vår tidsregning er før og etter Kristus. På Herrens berg skal han la seg se. Om man vil det eller ikke, så er det sånn at man kommer ikke utenom Kristus. Han ligger i hele vår tidsregning. Så det var en profetisk handling som skjedde der på Moriahøyden av noe som skulle komme til å skje. Han løftet sitt blikk av Abraham, og så så han det langt borte at noe skulle skje. For Gud er en dag som 1000 år, og 1000 år som en dag. Adam og Eva, de hadde en liten sånn, tegn på at noe skulle skje. Abraham fikk det samme tegnet. Rahab fikk den røde snora som gjorde at hun ble reddet fra Jeriko. Og det er mange forskjellige spor etter den røde tråden, etter Jesu Kristi blod, skyggen av det som skulle skje på Golgata, gjennom hele Gamle Testamentet. Om vi hadde holdt på i bibeltime etter bibeltime, hvis vi skulle ta liksom alt sammen av det som omhandler Golgata kors på det i det Gamle Testamentet. Men vi skal gå noen generasjoner lenger fram, og det som skjer, det er at israelittene, jødene, eller Jakob og hans sønner, de hamner i Egypt, på grunn av tørke og sånn. Og der er det i over 400 år, og vi kjenner historien alle sammen, at Israel, de blir en befolkning der i landet Egypt, og det blir mange, og de blir slaver under en hard herre, farao. Han er et bilde på Satan, og Satan er ingen god herre å tjene. Han, djevelen er en ond djevel, og Gud er en god Gud. Og han er en forferdelig herre å tjene. Bob Dylan, han skrev jo det i sangen at you got to serve somebody, og man må tjene noen. Det er bare hvem velger du å tjene. Enten så Jesus, han er den mest radikale forkynner som jeg vet om, og han sier det at dere har djevelen til far, sier han, rett ut. Du snakker om oss, og han der var det ikke, han pyntet ikke på det. Det er at djevelen til far, sa han til fariserene, som skulle være superreligiøse og superåndelige. Og sånn er det at hver den som ikke er født på ny, har djevelen til far. I kveld så går det an å bli født på ny. Det som skjer at når man blir født på ny, så er det sånn at hvert et menneske, på grunn av syndefall og Adam og Eva, de der gjorde, så ble det et brudd mellom menneske og Gud. Og det er sånn at et menneske er en åndelig skapning, et åndelig vesen. Vi er en ånd, og vi har en sjel, og vi bor i et legeme. Paulus, han talte om teltet sitt, altså kroppen sin, som vi bor inni. Og jeg kan ikke se egentlig Jan Egil, for jeg ser bare kroppen hans, men inni den kroppen så er den egentlig Jan Egil som jeg skal treffe igjen i himmelen, og han kommer til å se helt like ut, bare litt mer stasja, litt bedre utgave enn det han er nå, sixpack kan si og forskjellige sånne ting, men vi kommer til å kjenne hverandre igjen i himmelen. Halleluja, for vår ånd, det er vårt vesen, og det ligger i oss. Gud skapte dyr og planter. De har ingen ånd. En plante har ingen sjel. Men et dyr, det er litt mer avansert, for de har en sjel, kan man kalle det. De har en hjerne, tankeliv. De ser bikkja ligger og sover på kjøkkengolvet som begynner å spenne og sånn, og drømmer sikkert om å jage en katt. Så de har tydeligvis et tankeliv og sånt som Gud har skapt dem med, og om du vil kalle det en slags sjel. Men når et dyr dør, så forlater sjelen dyret, eller skapningen, med blodet. Når blodet forlater kroppen, så forlater sjelen, og når bikkja dør, så er den ingenting mer.
Absolutt ingenting. Og jeg håper ikke det noen unger her, for at det å tråkke i salaten og si det at kaninen ikke kommer til himmelen når den dør sånn. Men dyr er ku, når den er død, så er den død. Det er ingenting mer. Men et menneske har en høyere dimensjon enn et dyr og en plante, og er noe mye større og er guddommelig. Og i salmene kan vi se det at der er jo gudesønner, der er jo guder, står der. Vi er skapt i Guds bilde, og vi har en ånd inni oss som er vårt egentlige jeg. Og en ånd kan aldri, aldri dø. En ånd som er skapt kommer aldri til å dø. Den vil bare fortsette å eksistere. Og det er sånn at når Adam og Eva falt i synd og ble adskilt fra Gud, og når generasjonene kom og fortsatt ikke ville tro på Gud og ta imot Gud eller tro på Jesus og be om tilgivelse for sine synder, så er det sånn at når det mennesket dør, så vil de gå til fortapelsen, til helvetet, til djevelen. Jesus sa at dere har djevelen til far. Hvert et menneske som ikke er født på ny har djevelen til far, og adressen til et menneske som ikke er født på ny er fortapelse i all evighet, en pine i all evighet. Men det som skjer når et menneske blir født på ny, det er at den hellige ånd kommer over det menneske som har bekjent sin synd og åpner opp hjertedøra for Jesus. Da blir livet hans, hjertet hans, renset fra all synd. Og på grunn av at alt blir renset, så kan den hellige ånd komme inn i det hjertet. Og da skjer det noe fantastisk som Paulus beskriver. Det er at den hellige ånd smeltes sammen med vår dødelige ånd som hadde adresse dødsrike. Og så blir det en ny skapning inni oss. Og det menneske, det nye menneske som er født av den hellige ånd, vår ånd er smeltet sammen med Guds ånd og renset i Jesu Kristi blod. Når det menneske dør, så vil den ånden forlate mennesket via pusten, via munnen, og den vil gå opp til himmelen, til Faderen, der han har sitt rette hjem og der han hører til. Fordi man har Gud til far. Halleluja. Det er det harde, radikale realiteten som vi som kristne vet, og som vi har fått tid alt for mye. Vi trenger å få mennesker til å skjønne at det er et himmel og det er et helvete, og du trenger å bli frelst. Det er ikke bare, du trenger ikke bli frelst fordi Jesus er så god og snill, og du kan få litt fred og alt sånt, det får du også. Men grunnen til at du må bli frelst, det er fordi at du må ikke gå fortapt. Du er alt for god til, hvorfor skulle du gå fortapt? Hvorfor skulle du gå til helvete? Jesus elsker deg, han har gitt sitt liv for deg, og du trenger å bli frelst. Og du vet at jeg hadde sannelig meg aldri i mitt liv reist på korstog i Pakistan og omtrent offret livet mitt der nede med livet i livsfare, hvis ikke det hadde vært noe helvete. Hvis det bare hadde vært himmelen, ok, da kunne mennesker gjort hva de ville for mitt velkommende, bare ikke mennesker gikk til helvete. Da hadde jeg stått hjemme med fjernkontrollen og følt med på alt mulig der, kanskje. Jeg hadde ikke, men jeg hadde kanskje gjort noe annet. Jeg hadde ikke godde og reist rundt og offret det man offrer for at mennesker skulle bli frelst. Og Jesus hadde heller ikke offret sitt eget liv om ikke det var en fortapelse. For så høyt og Gud elsket verden at han ga sin enbårne sønn for at hver den som tror på han ikke skal fortapes. Tapes, mener evig liv. Det er hele grunnen til at Jesus kom. Det er hele grunnen til at vi forkynner evangeliet for at ikke du skal gå fortapt. Halleluja. Halleluja. Takk og lov. Så du er på rett sted i dag. Du er på rett sted. Du er i knutepunktet. Du er i møtningspunktet. Du er på, ikke på randen av sammenbrudd, men du er på randen av gjennombrudd her inne på møtet i dag. Halleluja. Du er bare noen centimeter fra å bli frelst i dag. Du er noen centimeter fra å bli helbredet i dag, fra å bli frisk i dag. Det er det viktigste, å bli født på ny. Og så er du bare langt ned på lista, så har du frynsegoden og all de der herligheter som bare dunster ut fra Golgata-verket. Blant annet helbredelse og befrielse, velsignelse og alt det som ligger der sånn. De følger med, og vi sier ja takk i pås og sekk. Han lurte på om jeg bare ville lande liksom på å forkynne evangeliet og droppe det med helbredelse.
Og da tenker jeg på om bare jeg var i Pakistan og forkynte evangeliet, og det er hundrevis av mennesker som blir helbredet, og der var det en gutt på kanskje 10-12 år som var døvstum og født døvstum, og så under fellesbønnen så skjer det bare at ørene bare popper opp, talen kommer til han, han har aldri snakket i hele sitt liv, og plutselig fordi han var på rett sted, fordi han hørte evangeliet, hadde han ikke hørt evangeliet, så hadde han vært døv og stum til denne dag, akkurat her og nå i Pakistan, så hadde han vært døv og stum, men fordi at noen forkynte evangeliet, så skjedde det et mirakel i hans sitt liv, og han fikk et ny framtid. Han fikk jobbmuligheter og alt det som andre vil ha når de blir store og voksne, fikk han. Og denne gutten var et stort smil. Og så tenker jeg, om det bare var for denne lille gutten, om det var bare han, og sånn tenker Jesus også, så var det verdt det. Skulle vi ikke forkynne evangeliet? Skulle vi ikke forkynne helbredelse ved hans sår? Jo, vi forkynner hele pakka, vi sparer på ingenting. Det er mer enn nok på det himmelske lagret. Halleluja. Vi må gå videre, spole fram i historien. Moses, han ble reist opp som en mektig Guds mann. En av de største ledere som historien har sett. Han ledde en hel nasjon ut av slaveriet i Egypt. Og det var sånn at det er en herlig preken som ikke vi kan gå inn på en gang, men Gud kalte Moses der ut fra tornebusken, og den brant, og han fikk befalingen. Og etter mye om og men, så gikk nå Moses. Og så tog han staven sin og broren sin, og så gikk han til farao. Og 10 ganger så gikk han til farao, og 10 ganger så kom straffedommen til Egyptens land. Bibelen taler veldig klart om at dommen kommer som et resultat av synd, så kommer dom. Dom vil alltid komme, den store dommens dag kommer en eller annen gang. Der fremme så kommer det en dom, og det kommer deldommer som vi kan lese om i historien, som synd er sånn selvutslettende, det bare ødelegger seg selv, og synd kommer for langt, så blir bare hele samfunnet ødelagt. Og så skjer det at budskapet om dom kommer til Egypt gjennom Moses, og han går inn foran farao 10 ganger, og farao forherder sitt hjerte og nekter å la folket fare, og der kommer fluesvermer, der kommer frosker, og alt vann i Egypt blir til blod og så videre, mørket legger seg ned, og så går alle de rundene, og 10. gangen så kommer Moses til farao. Så sier han, hvis ikke du lar mitt folk fare, så kommer hver en førstefødt til å dø i nasjonen Egypt. Og farao forherda sitt hjerte og nekta å gå med på den avtalen som ble framlagt foran han. Og alle tjenerne begynte å bli nervøse og redde som sto rundt farao, fordi at de hadde sett tegn, under og mirakler ved staven til Moses. Allerede 10 ganger de hadde sett vann bli til blod, og de hadde sett alt dette som skjedde. Og Moses var en frykta mann i hele nasjonen. Så var det sånn at alle egypterne frykta for denne gudsmannen. For tegn, under og mirakler fulgte han. Og man blir ikke profet hos sin egen, vet du, så han sleit i sin egen leir. Der var det hardt å få innpass. Men egypterne frykta han, og ordet som Moses hadde sagt kom ut i hele nasjonen, at i denne natt så skal alt førstefødt dø, både av mennesker, av dyr, av hankjønn, så skal alt sammen dø. Dommen kommer i denne natt. Det var det klare budskap. Alle var redde. Alle i Gosen, der israelittene bodde, var livene redde. Men takk og lov for Guds ord. Det er alltid løsningen. Og Guds ord kom til kampen der i Israel, til israelittene, til jødene. Så kommer Guds ord gjennom Moses, og det kan vi lese om i 2. Mosebok, kapittel 12, og vers 21-24. Da kalte Moses sammen alle Israels eldste og sa til dem, gå og hent småfe for deres familier og slakt påskelammet.
Og dere skal ta en isoppkvast, dyppe denne blodet som i skålen, og stryke noe av blodet i skålen på den øverste dørbjelken og på begge dørstolpene. Og ingen av dere skal gå ut gjennom sin husdør før om morgenen, for Herren vil gå gjennom landet for å slå egypterne. Og når han ser blodet på den øverste dørbjelken og på begge dørstolpene, skal han gå forbi den døren og ikke la ødeleggeren slippe inn i deres hus og slå dere. Adlyd nå dette påbud, det skal være en forskrift for deg og for dine barn til evig tid, skygger av ting som skulle komme. Halleluja. Så Guds ord kom til Israels leir, og tusenvis av fedre gikk og slakta det fineste lammet de hadde. Lytløst, perfekt, hvitt, nydelig, etterskammelt lam. Så slakta de dette her. Og nå bare zoomer vi oss inn i en film, og så er vi plutselig i Gosen, og så ser vi det som skjer der, at det er en liten gutt av alle de tusenvis av guttene som var der, og som hørte budskapet om at dommen kommer, og alt førstefødt skulle dø, og hver en gutt som var førstefødt visste at denne dommen skulle komme, og de hadde bare en ting å klynge seg til for å redde sitt liv, og det var Guds ord. Hi, I'm Don Moen, and I want to say a big hello to all my friends in Denmark and Scandinavia, and let you know that I'll be visiting Scandinavia for my very first time, December 19th, 2013,
at the Culture Center in Copenhagen. It's going to be a great night as we celebrate Christmas together. I'll be singing some of my favorite songs and be joined with some of the top gospel artists in Denmark, like Linda Andrews, the Absolute Gospel Singers, and many, many more. It's going to be a great night to celebrate Christmas together. So come join me. Get your tickets now. I look forward to seeing you soon.